Ja, vi var ikke til høyre her at det gjør det sikkert da. Det høres vel? Yes. Ja, godt kveld altså mål. Jeg har finnet heiren at bjøde kan ødelen være velkommen til dette tiltaket om det demensvinnerlige samfunnet som Alzheimersfellet sammen med Heimatannelsen i Vavon og demensklinikken i Landsjøgrusen Kipa 4. Fire at få et synder av ljøse varspa av demens og i som tøyen her ljøs vil varspa av så vil jeg nekvar faktorer i samfunnet og her som nekvar tåse om hvordan akkurat framtida samfunnet skal være at han av neste leire. Vi tåse om hette hodet her demensvinnerlige samfunnet så bygger det en tilgang som har vært noen år i førjen. Her vi har arbeidet ved hodeisnån demens, hodeisnån til sjukene som heter demens, og hvordan det avvirker de som er sjuk, og de som er rundt om, og samfunnet som så. Og tilgangen er at vi i 2012 kjørte en firebilsatlan, som vi kallar demensatlan for førjer. Her har vi tatt noen oppskudd om hvordan man kunne skipa seg. Så at demenser er et øyelig avbjørende øke på den måten at det er flere folk som har finnet demenser de seneste årene. Og hvis vi ikke har til å lære oss den fra, så videre vi at det er et øke som for å vekse eisen her til åkken til neste årene. Og vi fra 2012 kom vi til en atlan som er den viste demensatlanen. Og i 2015 kom vi en atlan som er nemlig at det er demensvinnerlige samfunnet. Og i de atlanene som var samstarv med nekvar instanser, er noen oppskudd om hvordan vi kunne komme her til at vi har et demensvinnerlig samfunn. Og det krever en samstarv av imenskene økene, med imenske instanser, kommuner, almannaverk, helseverk, vinneløyv og fellesskaper av imenskens leie. Og det er en fyrsett at vi kunne, som man sier, gjøre til førre til et demensvinnerlig samfunn. Det kreves eisen penger til å få førre til et demensvinnerlig samfunn, og det har vært nok så greit ta i henda Atlanten 4 i 2015, at politiske myndigheter måtte gjøre noe pening til det, hvis det skulle bli til. Da vi lød i Atlanten frem i 2015, var vi rettelig framholdige på den måten at det var ikke så veldig land som hadde en demensatlan som var så omfattende som okkara. Vi hadde fylt en avhøyden fra WHO, altså alle helstånd om å gjøre en slik demensatlan for at gjøre oss klar til de brøydingsene som får å være av demensøysene. Og vi hadde nekvar tankar om hvordan man kunne komme, så at vi i fargen kunne være front. Det er vi ikke i det. Vi er ikke i front i det. Vi har ikke kunnet uverksette okkara atlan om demensvinnerlige samfunnet. Og det kommer primært av at han jottan som har vært fra det politiske systemet ikke har vært nøktende immun til han tarven som har vært. Men vi tar og finner denne jottan likevel. Og selv om hun ikke rakk til det som vi kunne også kunne gjøre, så måtte vi finne på ankrar løsner eller ankrar måte å gjøre det på. Og en av de måtene som vi så valgte å gjøre det var at teka ur jottan som vi hadde finnet, og prøve å gjøre en pilotverk av Atlantsleiter. Og det kan jo den for godt huskåleisene, at man begynner et sted. Og vi begynner også en samstarv ved Vest i Vavon, vi heimatannelsene i Vavon, at gjøre en pilotverk av Atlant om det demensvinnerlige samfunnet. Og hun er så kort nå i noen år, og har lært dere noen ting. Og det som så det hendt til det at våner på en eller annen måte blitt et øke her som det blir mer fokus på demens enn ærestand i landet. Så det gjør en viss en mån av alt hver i landet du erst.
hvordan det at ha demens. Men i natter så kan man ut fra en pilotverkskatland arbeide videre og tilrette og dreie det videre ut om landet. Så det må være det neste som vi er ferdig under. Men her i kveld så skulle vi dvelge lysen til å høre om disse pilotverkskatlandene vest i Vavon. Hva vil det si at ha demensfinnere samfunnet? Det kommer til å ha noen husskole, vi kan ha noen ideer om det, men hvordan gjør vi det i praksis? Hvordan har det gjort vest i Vavon for å gjøre våner til at demensfinnere et samfunnet? Det skal vi ta den her om. Og den første som skal få året til Maria Skålen Pedersen. Det er så, Maria. Ja, god kveld. Ja, jeg ja. Hei. Jeg har ikke vært aktivt om å være i pilotverkskatlandet. Jeg har mer vært spurt om jeg skal Iva-mål her, og så har jeg hjulpet til ved å skrive dette sammen. Min framløve er helt ivrørende, så det er for å høre settene til det praktiske. Jeg får mer fortelle om hva atlene er, hva målene våre og tilmeldene. Men jeg rører Arne Fære så lengt. Så at jeg viser at jeg kan sintre og hakt under førjen. Dette er en grein som akkurat blivet aksepteret. Hun gjør det sammen med menneskelingsene. Og hvis vi titter her på det som rett her, det hvordan jeg kan nødgjøre case kallar det, hvordan jeg folk får stafest demens som er. Vi sier av årstølen heter fra 2012 til 2016, og vi sier at det ligger så i midtelen halvtrus, og 2016 var det helt oppe av nesten halvfjers. Så det her vi det, så nekva nødgjør folk kommer i skipene og får stafest demens. Det er jo piver til hvordan jeg kommer til utgrennen. Hvis vi sier etter Hvis vi så hittar efter allt någon så ligger det cirka mellan 88 och fors tar det vi stafest. Hända grejen här hukte ett folk som var trusch och iver, men här är det eisen folk under trusch, det har torsnek om du tar omskräkna som att det är mittlen, och här är 16 personer under trusch som har finns stafest och slått demens i som tujärskain och tar med allt som är 5 trusch. Ett annat som rättligt avvärst till vi tar sport eller vi tar hukt efter hvordan det boen tar det kommer først og at demensklinikkene. Og her er så kanskje ett rundt om det fleste til om man bor ensam men hjemme og så ser man vi omkron. Og hvis vi ikke pluss at tølene ser man så det midtelen forsvall 50% at de som kommer til faktisk hjemmebekvante. Og tog at demensvinnere samfunnet til å se utgjøre ser vi kommer til. Det største parten er folk som vet demens bekvante hjemme. Hvis vi lykker å ta sammen om mer, her er 2 grafer som viser noe om hvordan demenser er i førjen. Det første til kalles instanser til hvordan nødt tilfelle kommer om året. Det ser ut til å være sin svingende det oppe etter, men tar man råkner på det, så er det mer eller mindre vildarlige brøytinger. Men så tykker jeg at prevalensen, som er tale av hvordan hever sjukene en bestemt dato, eller bestemt årstal. Ta så vi til hackande, akkurat som Tormar snackar om. Det är ett lukas med förrjun är utomlands, så är det hackande till det är flera folk som är äldre. Häromfram, det är mer folk så att så folk kommer ganska fyrre till Ukraina för fyrre stafest diagnoser. Så tejpa ett hinsne samlaje gör så till att man får en hackre tutlägga. Men ivrarna så är det inte utlagt till annorlunda förrjun eller att det är inte utlagt varje förrjun nästan. Tutläggen är nog glunta till som är så tjut Danmark till döms. Ja. Kvärt var så atlanen vi demensvinnare samfunnet pilotverkskatlandet. Jag har tidigare en text ur verkskatlandet till att männen att tjänas till folk som har demenssjuka och familjerna. Här den demensrapp det är middeplan i avtökningen. Det är middeplan att det fokus är att du sjuka och inte att det är en tjänasta som är standardiserad och att skulle passa gärna. Det är sjuklingar i middeplan. Jag samskipar insatsen samman vid de sjuka och familjerna mot rådgivning och undervisning. Och att hemmatjänsten är ulladen till att minna demensvillare samfunnet. Och fokus är särskilt värre att utgöra. Det är inte att demensvillare samfunnet inte eisende hör till de syndene, men det är särskilt till utgöra så fokus är vi av hela verkskatlandet. Och så eisende skipar för undervisning av samrådbalken, både för sjuka men eisende för familjer. Og i rørene var det alt samfunnet var om for vitan og innledt og hvordan de kunne fauna om en demensraktan person. Og så er det en leis som kan brukes i øren. Så just det at det røntene som gjør det her,
så öll ikke gjør at det er så med tingene til å si nå har man funnet av noen ting som rykker, og så det det lettere at implementere det her stedet. Så stod jeg hvert hit i Berskatland demens Atlant for førjer, demensvinner samfla, glømsk, men ikke glemt. Og i tog Berskatlandet, eller i tog tilmelden, var det tjej og atøksøks, og til ut fra teimon at mål var gjørt rundt av Berskatlandet, det var det ivrørende, ja, og så fyrir at sette seg noen mål og finne hvordan de skulle gjøre det, så sette de mål for hva de skulle gjøre i undervisning, organisering og samstarv, starsfolk, lusøvann, røktartestament i tøkkene, rehabilitering, opplysning til arbeid om demens, samrådbølger og kjølbøyen. Og så er det flytting av stålreisene. Og det er alt som de kunne lese i boklinjene som er gjort om dette her, bare i smalot. Hvis jeg skal ta helt ivrørende hva tilmeldene vil det være, aller første, det er at han må være stor fra politiske skipene og fra leislene i heimatjenesten ute i landet. Herframt så må man få vitande om hva det er man hukser i demensatlandet og hva demensvinner samfunnet få leislene undervisere til så lest til at det kan implementeres i jøkkenen skipene. Og leisland må gjenge 8, der kommer det til høyre, og hvis jeg leser at her vestri er leisland gjenge 8, og her vil skapa rammer 4 tvørfaglige omkvarvet, så er det at fagbolk arbeider sammen. Så, aller først at det er at trykker servitan, at hun tøker stenen, om det skjer, ja, men så må man utbygge demens samskipere til dømes, eller få ånder inn. Så er det undervis og starfolk og heimantennes om demens, så er det ulleten at møte borgerne, og gjør greia mannagångter som de kommer høyre om man løte, så har vi det ganske halta sinter. Og Berskatland har vi gjort et, det kallet det flowskjem, og det har vi forklart om man løte, men her man vet, så det går greit hva man skal gjøre, og hva man skal kontakta, og kanskje et av det viktigste er å få kontakt personskipen oppe standa, til å si at en personer får en diagnose, ja, men så blir det beina klart at han får en person i lokalområden som teker seg av til praktiska og velleiande og så framvis. Her er nekv under tilmelde, men hatt av hokskjeveren og klunta til viktigaste. Og så har jeg også tutninga med ikke motletteren pilotverskatland. Her er undervisningar tilferdgjørst. Det er like klart, man blir ikke oppfunnet ommattrat og døds noen. Her er faldargjørter og imskjøl som man så kan bruka. Så det er man blir ikke alt arbeid ommattrat som er gjørst. Her kan man så få samband med landstemenssamkjøperen og kommunene eller ødslærerne, så kan man få adgang til det. Ja. Så kommer Lissa snakke, fortelle sin det mer praktisk. Ja, god kvöld. Jeg er Liss Hansen, og jeg arbeider som landsdemenssamskipare. Jeg skal så si oss om hvordan vi tar samskipa og samstarva og i det daglige arbeidet og i Berskatlandet. Vi tar så, som langt sagt, tidlig støy og i demensallet 2015, og så vite hvordan vi kunne få tilmelding ut og i praksis. Som støvan var, at vi sier at vi byrja så var det øyelig til vildarligt hver hjelp man fikk hvis man finner en demensdiagnose. Det mangler mannagångter, og den demensraktige og familien, de måtte selv megne oppgavene. De visste ikke hva de skulle be om hjelp. Og dette viførte så øyne at demensrakt blev orolig, og vestene i kjøter er nøyot. Vi førte også at avhørende ofte blir strångt. Og fag kom til utgrønnen. Ofte så kom det også sønt til utgrønnen. Hvis man vet hva vi fører å få en demensdiagnose som enda venter, ødlån til kjenta og i dagligdagen, at få en sjuk som reker til kognitiva, at foreløkker færre og det er stor sorg, at du så får en demenssjuk, det er en stor sorg til hverandre.
Løykluten i familiene brøytast, og han skulle teka mer og mer iver der dagligdags oppgavene. Og en han som vi har hatt nekv samband vi, han ble vi å legge den tveit her, tid må gjøre noe tullige for at ånder ikke skulle komme ut av støvet som okkara familie kom i, at det gikk 8 år, åren man fann å ta hva det var, og alt det som det er vi først i torra familie. Og et gransking har også vist at rådgjøring og stod til personer med demens, og tar det over 20 ganger gjør, at det blir bedre før for jeg har godt liv, høy og sjuk. Og det er kanskje ikke så nek som skal tilta i fyrstene, men en kontaktperson. Og undervis at jeg vet hva det er som gang fyrer seg, altså hva det det, og hva kanskje det går av livet høy enn at demenssjuk, og det ber jo til at man skal ofta kanske komma till en accept av att det som var fyrt det är inte mer, men hur kan man så, hur kan man leva gott hos en demenssjuk? Jag heter var Maria så är ni in i år. Jag vet som demenskliniken och hemmatans var visst först under en av 2 år värskatlan. Kvars enda mal vara skipa och åren att demensatlan för vår. Her tjenesten tok støye og tørven og treten og kjøttet til demensrakta og familiene. Vi begynner så vi at sette en av verskattene Loslo. Og i verskattene Loslene her var Mario Restorff, løyer i demensklinikkene, og Hals Johansen, løyer i Høymatansen i Vavnon, og jeg som landsmennskapsskipper. Vi setter så noen mål. Hva skal til for å få en av de mest vinnerlige kommuner? Og verskattene av Lorsland setter så østene tog avgjør om hva skulle det undervises i for å få at folk i Høymatene skulle få vite og innlitt om sjuken, og så jeg skulle møte noen personer ved demens og familiene. Och samtidigt så blev så 5 startfolk i Heimathan som var och finns utbyggning som demenssamskipare. Och här så finns så arbetet är att välja sig in och öka som det skulle undervisa och så att vitan blev av stjärnan. Detta var så det ämne som blev undervist i. Personcentrerad rökt och man möter varandra. Och Høylen og etkjenner jo på demens. Hvordan forebygger atferd, tropleggere, aktiviteter og mening, omkvarve, etikk og jorda. Og avgjørs ble så østene av vitan skulle standa av 2 måneder, den teoretiske pastoren, og så østene i versredan. Og arbeid skulle gjøres for å samantvinne hesebeid. Det ble lagt større det, tror jeg, at i undervisningen vært av østene alt og i refleksjon, hver man kunde samtidigt som undervisning var reflektera över praxis. Ja, så blev 2 lokala demenssamskipare sätter Arle och Maj-Britt. Och så fortsätter vi så arbeta kvar morgon haltes löjaren och Arle, Maj-Britt och vi har lägga stolen till rätte samtidigt som demenskliniken arbetar vi att ge på ut till tar lokala och demenssamskipare. Och här avstämmer så kvar för upplysningar har vi bruk för det och demenskliniken sände så på in bojar. Arle Maj-Britt så hemma vi känner bjöa och varandra in till samröver. Och det blev början tillgångt för ödlig tjänsten i arbete ut från törven och tja personer vid demens. Vi vill så gärna att ödlig hjälp och att stål ska ta stöd ut för personer vid demens som människa. Att det följer ut av vitja och huxa om allt av livet i livet. Och också till vad det tydningar mycket för personer att hålla fast i. Da jeg før hjemme ved Jan, så blir det alltid vi at komme og lære personen vel å kjenne og høre øyne om livshøvene. Øyne til at de forteller livshøvene selv. At man får en øye god mynd av
för man är som människa kvar har haft störst vire och så låter ösen står det då att höra kvar är det nu. Det har inte finns upplysningar för att det mest kliniska kvar är det för kvar för diagnos har det hur hälsan annars och så gör det där ösen vi är hur det avska dagligt en hörte nek gör nek van om jag höra hur dagligt där var och ösen kanske det kommer sen vi är det där vi kan näkra för ösen höra om inte för framtiden och det kommer mig precis att fortälja inte mer om röktartestamentet. Ja. Uppgavan kommer som landstemessamskipare efter inte från bøltene som vi arbeidet vid, det var at jeg skulle ikke være på til kommunale demenssamskipere og borgere som har finnet stedfesten av demenssjuke, var et stål og rådgjøring til kommunale demenssamskipere og skape en holder tjenester med sektorer og være igangsettere, gjenge fremst og være den reflekterende praktikeren, sparre daglig om borgere og lovtøyke og høymavidtjene og tåhalder sammen vid demenstøymene og vavnene. Og sånn rådgjøring var størrfølt til å gjøre undervisninger tilfære og godkjenne undervisninger tilfære. Og sammen vid de kommunale demenssamskiperne skipet for undervisning og samtalebølgen til personer vid demens, avhørende og lokalsamfunnet. Ja, vi fortsetter så vi at her er så rådlegginger funnet hver mye det, og ta høtt Erle Maj-Britt så var jeg vidtjen, og vi haft avhørende samrøver, og samtidig som undervisningen börjar köra vi börjar så vi sjukan och höjlen och etchen på det mest ta bara vi när vi förspårningar vi från hemahjälpen hemma sjukvårdsfröjningen tog för att hetta något som ska vara och då börjar bara vägen halt öst under undervisningen att ta kommer exportningar och vid Först så hade det varit mycket det när det var nästan att vi satt och diskuterade och nek och hur får vi lilla skipaner hur nu där var ju hemma vid henne men och där hade jag så kämpe uppsökande arbete för att veta hur törver var men tjänas när passar bara inte ordentligt till tantörven som var och hur skapar vi karma kvar törver skapar till på inte övervått. Hur skulle vi få faglig samstöd? Ofta så fick det ösne nekva vitan och avstämma i vitan sted över vitan heter gott hosgott men det är så riktigt att få bultarna vojar och i tjänsten till det snäck som skulle samstarva. Och så börjar vi så skriva ner och så vad ska göras att när kvar hemma vi kan till borgare någon kvar till kvärt kvar arbeta kvar och begynte att gera utveckla ett flowschema som Maj-Britt också kommer att säga sånt mera om. Ja, och som sagt så tar det att göra ett gott uppsökande arbete och hade nekvar upplysningar och hade ofta goda tankar om samman vi person vid demens och överande avtala vad skulle göra så var riktigt på att ta ulla självt om det var timesfunder rekligt timesfund kvar det blev lagt fram men så är det haltes lojaren att börja och tvärfackligt demens-time och det kommer haltes så gröjas inte mer fra och till så nekva temna så la till på som är sprotten utfra som times arbeten ett törvich person vid demens och det kommer ärligt så att gröjas inte mera fra oss. Vi har just a lite stia vännen heter vi gott och meningsfullt arbete men heter är det störst öke och heter kräver öliga nekva att få samskipa. Vi är så lite när vi världskatlarna och har något nekva malen men inte öll. Vi valde så att börja att undervisa till sjuka och till sjuka som är att tulliga stadier
og vi valgte å undervise avværende, og alle er i heimatannasene, men vi atla øyne at undervise lokalsamfunnet her vi ikke kommet til. Og vi har arbeidet førfagligt og sett tullige inn ved hjelpertalen, men vi tar til øyne yngst da vi begynner å samstarve ved hjelpertalen, men i stedet til vi bare helst ikke kommet til. Og ødelig tjenestene er øyne inne av stånden, har finnet undervisning, og vi har fyllt nøkere av borgerne som flott inn, med en hette og korst. Og at løyeren kommet vi til tøymesfundene, for jeg avleverer tar oppløsningene som de hjemme har finnet. Men vi tar til øyne haft yngst av å være for mer inn og det mest stoltene. Men hette hever hette vært meningsfullt arbeid, og jeg vil takke alle som har vært vi, personlig demens, avhørende, og størsfølge for så ser godt samstarv. Men jeg husker om hese lenge veveren for jeg får det godt. Jeg er også yngst at man fremover, som det ble tilmalt nye stund demens og alle noen, at man ber fra landspolitiske og kommunale skjøye vil gjøre mer konkrete demenspolitikker, og man gjør rævfestinger så at man kan gjøre mer, gjøre et størst teg som øyne til det tror ikke velge til. Takk for. Ja, god kveld. Jeg heter May-Britt Reinsgaard, og jeg arbeider i Heimatannasene i Vavon som lokale samskipere, demenssamskipere, og eisene som visitator og sosiale fyrbyrkjende til Heimavidjane. Og jeg skal først si at Lutsynder helt stått om flowskjemaet som vi har gjort. Da i Værskatlandet begynte i her Vestre, så visste vi som starvast i Heimatannasene i Vavon ikke så snart helt utørskelige hva det var som hendte da en borger fikk mistanke om demens. Hver henvendte vi kommande seg til, hva ble gjørst, og hver gjør det så kvært. Men i Jøkken og Værskatlandene så funnet vi så frem til hva det var for kanninger og oppgaver som kommunen lagt ned heie, og eisne hva det var som demensklinikken gjør til 18. Det arbeidet var langt og kjipa, og det var faktisk nok så lett å sutte en reian tråd i tog arbeidet. Spårninger ble så hva ble okkar oppgave ut i lokaløkene. Hva var det som manglet i for å hjelpe borgerne? Og dette avduket seg så først, så snart som Værskatland helt fram. Men det vil så være, da det flere imenske parster som om en borgere, og alle har kursene oppgaver som de skulle gjøre, så det veldig kjøtt at man ikke vet av hver nødron, og at alt sitter vi imenskere vitan om borgeren ute rundt om av hver sin sted. Og det så vi som en trobelegge, hvis man skulle vite noe av hjelp. Så for jeg skapet et overblikk, for alle parster som var om borgeren, så valgte vi å prøve å sette det opp som et flowskjema. Ok, jeg hadde ikke akkurat det som det ser ut i det. Ja, det går mye. Men alltså ändamålet väsen flowscheman var så att man helt greit skulle söka kvar och göra kvar uppgifter, kvar kanningar och när det där blev gjort där. Kvar rätt fyllt. Nok så tulja och i Værskatlandet blev vi eisen samt om att det blev nejot att dela vitan i mitten parstarna. För att få en av goda tjänster till borgaren. Vi tar ett inskjø om å gjøre det så enkelt som mulig for borgeren som demensfaktor. Det skulle ikke være så løsning at det var borgeren som skulle være at han som nøttes at minnes til å være bo i midten parstene. Det var nok av strøyeste vi gjør som Det mest alminnelige til at borgeren selv henvendte seg til kommunlagene da han føler at et eller annet gale. Men det kommer nesten fyrir at onker ringer beinleis til heimatjenestene, eller kanskje til demensklinikkene, eller kanskje onker en helt annan parst. Men det som vi gjør det er at vi melder
folk til affæra til kommunlakna som det første. Kommunlakna skal gjøre noen innleiende kanninger for at utelukka at man ikke har noen æresjuk og en demens. Og ta i ter kanningene er gjort der, så det kommunlakna som sender en avvisning til demensklinikkene. Og demensklinikken har så sånne første mannagångter akkurat hver rettjefylke til å gjøre sånne kanninger og hvordan lengt skal være middelen. Og at demens... Ja, altså, jeg har sendt det. At demensklinikkene her være så spørst inn til, altså til borgeren som har finnet seg diagnosene, om han gjør samtidig til at han vil bo fra ut til kommunale og demenssamskiperne, om disse diagnosene og støvene til å komme nå. Og så var det til så opp til en kvann å si ja eller nei, men til så hvordan så det en nok så god måte å få samband ut i lokaløstjøp på, at vi får bøyene fra demensklinikkene, så at jeg ikke vil ha slept opp av fjall til det og finnes diagnosene. Og det som vi så begynner vi, og som vi står vi i festene til, hva blir vi okkar oppgaver? Og det har funnet vi så frem til sånn her jøkkengangene til jøkkenverskatlandet. Og det var til dømes at vi kunne gjøre oppsøkjende arbeidet, og at kommunale demenssamskipene eisen kunne veita stål og rådgjøving, begge til den demensdrakta og til alle familien annars. Og at det var vi som skulle være nøyhoksende, ta i tjenesten ikke nøkta i tørven av borgerne. Og det var vi som skulle samskipa og lusta, lære inn i størrelsesfølgene. Og vi skulle eisen være bindelig til kommunelakene og til demenstøyme, til det tilbå og ære vi kommande parster. Og det var vi som skulle hjelpe til demensdrakta å få en skipa igjen inn i halsrykan, og så hjelpe man gjørens det som overhover var mulig. Det var eisende vi som skulle ha arbeidene av kunna om skipa i tiltøk som annars ute i samfunnet rundt om i Färjön, som i tillegg til demensdrakt. Og til eisende vi som har arbeidene av at han demensdraktig og familien får undervisning og vedlæring som de har tørva. Og til vi som standa fyrir at hava avværende balkar etter tørve. Og til eisende vi som skulle samstarva vid det tilbøy og ta i en demensdraktor eventuelt skal byrja her. Ja, det her er det rett og slett skjema, ja. At jeg kan bare stande og en og løtt, og så folk sutja det, ja. Det neste som jeg skulle si, også helst stått om, det var røktartestamentet. Det er så løsner at livssøva, det er et arbeidsambo som har blitt brukt innenfor demensrøkt, ganske særligere, og i nekve år etter håndene, og til nok så kjent ut i midten folk etter håndene. Så det skal ikke sies nekve om livssøvna, men det er noe en av forstått, at man vil arbeide eldre og ikke noen i nekve år, så vet vi at ta i demensrakt er å komme nok lengt ur sjukene, altså kommer ofte større og troplere avgjører som skulle takast. Og da har vi ofta sett at det er familjen som brottliga stentor utan av vilja da, men til så de som skulle taka seg avgjørende til den demensrakt blir så mye sjukere at han færre ikke avgjørende selv. Og det er ganske ikke for to i løtene at det gonger opp for nekvån at de faktisk ikke har alle de vitene som de vil du yngste det høtt for å ta det røtte avgjørende. Og det er en øyelig svar støve av stand i. Så det som vi hoksa av, og det er at lukka som at køyre et arska træt og på visa lussøvna som vi kallar for røktartestamentet. Her vil hoksa av at han som blir rakter av demens sjálvor kan teka støv til der avgjørende som skulle tekast og skrive under på etter kjælene, så at familjen ikke skal standa ensamme litt i sætene. Talan er ofte om større avgjører, tungar, torfører avgjører, til dømes hvis en demensrektor og på et eller annet tidspunkt ikke vil ete mer, eller ikke vil drekke mer, ikke vil teka heileva som kanskje er lusneier, til dømes poinevitcher som de har bruk for det, men de vil ikke teka tablettene.
Hva gjør man så? Eller hvis de ikke vilja at man skal vite at de personlig har røkt, de ikke vilja hjelpes av vese, eller hvis de som alle andre får en alvarslig sjuk, og de kunne jo få krabba meg når sjuker, selv om de dement. Skal vi ikke settes i versk, eller hva gjør man? Hva vi har færre ut i trafikken ensamhet, hva vi har brukt GPS, det øyelig og nekvar større avgjører som det ofta stand og skulle teka, som ikke alltid så stortlige. Men det sier seg selv at det sånne alvarsamme avgjører, som har alvarsamme filter, så det ikke akkurat det første man legger av båret når man fører det første hjemme ved kjennene. Det nøyet at man skapar et godt samband og en god relasjon til folk først, og man begynner å ta som jeg sier evnene. Samstundet så har vi et eisen tid til avgjørende hjemme til hennes. Jeg vil halte at det så mye større avgjører, og til eisen kanskje en fyrskittingerlig spurninger at man skal skrive under på en social, at til til kommunale demenssamskiperne, eller hvordan så en deltaleiere, som taker seg av å få at det er det utfyllt, snakker vi kommende om det, og sikrer seg at den demensaktige fører for å skrive under. Ikke kommet for lengt i sånne sjukker. Og samstånd så er det vittne til at det den demensrakte som selv skriver under frivilligene, og vet hva det han skriver under på. Det har vært det som hei. Hej. Jag heter Arnley, jag sjukraftarfrøyngur og arbeider som visitator. Jeg har fyrbyrkjande heimavidkjanner og arbeider som kommunale demenssamskipar i heimatanasnivå. Min leiklådor i Verskatlandet har vært at ta bøyene kommer fra demensklinikkene til min og meg brød, så færer vi det heimavidkjann, som det er eisen jeg har snakket om. Og vi har haft nekvar samrøver, vi borgere som har demens og øverande derra. Høvesoppgaven til okkon var at arbeide oppsøkjande og fyrirbyrkjande. Og alltid sette personen i middelen for de avtøk som vi nu gjør. Tanken at han for at arbeide oppsøkjande og fyrirbyrkjande var, som Liss Eisen nevnte, at rådgjøving og stål til personer ved demens og øverande tulja og sjukegångene til gjør at det var bedre for å leve et godt liv høyest sjuk. Vi vil hava at de har det så godt som mulig, så langt som mulig. Hvordan arbeider vi så oppsøkjande? Altså, jeg tror at jeg og Marbret vi har boer, fyrirbyrkjande heimavidkjanner, så finner vi gjørst en part av det oppsøkjande arbeidet og i hesson vidkjannon. Og til de som ikke vet hva fyrirbyrkjande heimavidkjanner kan du fortelle at det et tilbud til alle 45 år og være en samrøve og i heimen og borgerne har vi tåsa om hvordan daglig det en gonger. Og i den fyrirbyrkjande heimavidkjannon har vi så møtt borgerne som hadde demens etkjenne og kunne gjøre råd og stola vi kommande jo i affæret lakna og at teka sin etkjenne i alvorligt. At arbeide fyrirbyrkjande. Da vi fører heimavidkjande til borgere som hadde demens, så vi at han sjuke og øvrande hadde tørva og yngst og verilig å få mer vitan om demens. Flere av heimen demensrakt og det var kommet lengt i sjukegångene. Familiene var frustrerade. De følte oss i hjelperslesan og strångtene av støvene. De visste ikke hva de skulle gjøre, og de hadde ringt ved å be om hjelp. Så gjør det en stor antydning at da vi fyrirbyrkja, vi bjør og kom fram til å komme av disse heimavidkjanner. Vi har brukt nekva tøy og på stola og rådgjøva hesson familjen, men dette vistes ikke å være nok. Vi måtte ha opplysende tiltøk om demens for bedre å kunne nøkta tørven. Jeg kom mer enn å hette settene.
Dagligdagen kjøtt i sjuka og avvarande, han mengan avbjørende. Jeg kan nevne nekrar av utfordringene som det avvarande standa i. De tekka ivor alltid hustlige arbeidet, samstundes så må de ofta røkta og dreie omsorgen for de sjuka og enta færre de eisen til arbeid som er av dem. Onker over nødre sida sur starve. Om nottena hentet til mengan en kamer som var stångt, til avvarande utlikveie og bensjen fyrir av sovna og ikke høyre at han kjurte for ut om nottena. Onker avvarande forteller eisne at han var onkt og bundet beinene saman for å trytja at han vaknar. Og som noen førhånd slipper mækken helt ikke å sove sammen ut i sjuka, da den sjuke ikke kjenner mækken mer. Hetta og flere utfordringar verileggen som nekker familien i det. Gransking viser eisne at avvarande til folk med demens, de mer utsett for å få tunglende og likanlige sjuker, og i større vanta for å dødja enn ånder. Vi så kjøtt at det gjørtes nøyot at hoksa tjenesteren. Som jeg nevnte, så var det ikke nok å rådgjøve og stola her som familien. Vi måtte til å hoksa omkring tjenesteren. Vi tar nekva gode tjenester, og hjemmetjenesten i Vavon. Men trobladjen var at hese tjenester var ikke nok til å nøkta tørven til demensrakton familien. Dette var mengan frustrerende, til vi så en tørv, men vi kunne bare ikke nøkta tørven. Det fanns det ikke tjenesten. Vi har vært heldige at ha hatt Liss, vestre til åkken, hver viko. Og mengan har vi ringt og sagt om rådgjøving og stål fra henne. Dette samstarv vid demensklinikkene og særlig Liss har vært sera mennende for åkken. Og eisene så har vi hatt Haltes, som er gynnt 8 og i hese verskatland, og har givet oss grønt ljøs å prøve i minst av. Det har vært sera større tøytning. För jag nökta törven, tja demensrakton och avvarande, så har vi varit nødt til å bjøa några tjänster som ikke var og i åkra kypan åren. Med annet så har vi varit nødt til å sette stål inne i heime. Vi ferdig bjøa gångturer. Vi har haft avvarande kvöld og kypa for tiltøkken til demensrakt. Og så har vi gjort opplysande faldarer. Der standa av båren og nær atre. Den ene om demens, og faktisk en avheidan om å få folk av at lakna og at lysa hvert demens etkjennig og at det kunne være der årsaker til at man heves etkjennig utan demens. Og så gjør det en fall der om å samskifta. Vi så ofta at samskifte mellom demensraktan og avvarande og mellom demensraktan og starsfolk kunne være nok så trobult. Jeg vil lukka nevna de tiltak som vi så prøver å sindre av. Vi har i heimatjennesten et datelhalt i Vanshus, som til alle heimabyggvande pensjonister. Her gengar nøkker som har demens, og de trivas sera vel. Men det ikke alle demensrak som trivas vel og affæra ut, så de føler seg tryggere over heima. Og det har de eisen gjørst åren det blir sjuk. Vi tar eisen å gå heimatjennesten, her heima hjelpene gengar inn til borgeren, men det fer ut at dårta oppgaven gjort. Hesa tjenester nøkta og ikke tantørven til demensrakton og familien tarra. Talan var om nekra borgare som var kommet lengt i sjukegångene. Hese borgare var ofta utrygger og kunne ikke være ensamme der heima. Avvarande til var eisen utrygg, det tør du ikke lette borgare være ensamme land, men var ångte nødt til dette, da de hadde et arbeid å passe. Dette ble uutholdelig. Mærken kunne ikke føre ut, og bøttene fikk ikke samle seg om sitt arbeid, og det voksenbøtten vi snakker om. Vi familie og eisen. Her prøver vi å sette inn ved stole. Ved stole så mener jeg at det starsfolk som kjente til demens, da kom inn i heime av være til borgerne ved demens, oppgaven var å bare være til steder, å være nærværende til borgerne. Kanskje så får man ut en gongtur. Hervis så slapp mærken ut av å være sammen ved ørenfølge, og bøttene fikk arbeidsfri. Borgeren kjente seg tryggen ved hese tjenest. De avvarende fikk avlasten og følte at de fikk iveskått etter. Talen var ikke nekva timer. Jeg har sittet og prøvd å tale sammen, og i alt fikk den ene borgeren 2,5 timer i 3 viker,
og hin fikk 34 timer om vikene. Et annet tiltak, et en tjeneste som vi så eisende får under, det var nekre borgere ute, som var nok så tullige i sjukene, til de til vel genga turer, onker bor ensamadler, og det mangler lykke som å få onker en genga tur, vi kommand. Vi får så underskiva for gongturen ena for om vikene, for demensrakt. Etter nå så var det lød vi dent av at vi fikk kaffe og hona og prata oss sammen. Borgerne var glede å møtes i øren, demensrakten tar to som nekk om til at gløyma og gjøre god råd til hver annen. Det tidses som at demensrakt kommer til en bedre aksept av sjukene demens da de møtes i øren, demensrakt. Det ser bare så ut. Jeg har skipet for det som gongturen bryr vi, men tjenesten nå blevet en pastor av Ivans Jose. Så igjen får vi under at det var kvöld for den værende. Vi har haft 3 imes kvöld ut fra tørvene som vi så at de høtte. Vi begynner at bjøre værende til 4 borgere ved demens. Her underviste vi i hva det som henter i heilandet til demensrekker, og til å være værende. Eisen har onker værende vært og fortalt fra sine søver, som værende, hvordan det føles. Et annet kvöld hadde vi 4 merker til demensrakten. Dette var et minne forum, og her kom så Paul Veie, jeg forteller sine søver om da konen Sara George sjuk, og det ble eisen undervist i at være værende. Jeg kunne spekla seg i øren som i samme støv som en sjølver møter vi til vår serastørende tøtning. Dette kan eisen være vidt til å forebygge isolasjon og stigmatisering. Enda maler vi her som kvelden, det er jo så veldig at undervise i sjukene demens, så leis at det værende kunne få en forståelse for hva personer gjør som man gjør. At undervise og tøtningen av at det værende eisen har omsorgen for seg selv og om kjensler. Jeg skaper rom til at disse familier kunne møtes ved øren som i samme støv som deg, og jeg vet å stå eller rådgjøring etter tørv. Som Liz nevnte, så får vi gjerne tilgang for å få en demensvinnerlige våer, her vi vil ta samskipet tjenestene vid demensrakt og familiene. Tog har vi lagt serastørende dent av å få atmeldinger fra hverandre om hvordan de har opplevd kveldene. Og jeg vil så gjerne dele det vi tykker her, noe som de har sagt. Med annet, vi er glede at jeg har finnet mer viten om demens. Vi ønsker å møtes atter og fagfolk til steder som har viten om demens. Det er godt å sitte, vi er ikke ensomme, og at høre ånder skia sine søver. Vi skiljer bedre hver annen, en ånder skiljer oss. At undervise borgerne ved demens og ikke var høve at de møtes ved øren demensrakt. Det var så det 3 kveldet. Her valgte vi at bjøve 5 halte det var demensrakten som var tullige og 20 gongene vi nærmest og hverandre. Etter ikke avprøvet før, og vi var øyelig spent å vite om noen møtte opp. Men de møtte ødel opp, som var bjøy. Det ble eisen undervist etter kveldet, og jeg får innlitt i sjuken av demens, og tøtningen av varvet en god angerende sted. At meldingene har eisen vært skjere gode om etter kveldet, og vi fikk eisen noe gode om hvordan de yngste og folk var i for timen. Med landet satt de demensrakte at jeg har yngst av folk ikke spyrja sånn jeg. Spyr ikke 20 år at du togene eller om dagen i morgen. Vær heldre løtene tak med som den er nå. Ikke taka oppgaver fra meg som er en megne. Jeg reist året demens, jeg vil heldre si glømska. Ofta halte jeg meg atra færa ut. Jeg så bensjen for å bli spurter om akkur som ikke kan svære på. Jeg så bensjen for å følge meg bortan.
Hes i avvarande kvöld har vi givet okkon betre innleid og støvene av Taimon Sjoko og avvarand. Vi sier heima som långst, men for å være heima som långst, så må omstøvner heima være liveligere, bæge for borgaren og for avvarand. Du hese bæge henka og løslet sammen. Tui det nøyot at vi har livelige skipaner som kunne genka tørven og møte. Tørven her, men det bär ikke alltid at tjänastan eller hjelpen å henta. Det tørveren som skal passa til tjänastan. Nei, det ikke tørveren som skal passa til tjänastan, men det tjänastan som skal passa til tørven. Vi var ved, men vi ikke komna mål. Og så vil jeg at enda slå fast at en demensvinnerlig kommune, det ikke det som vi sier kommunene være. En demensvinnerlig kommune best demensvinnerlig om borgaren og avværende opplever henne som demensvinnerlige. Takk for det. Hallo. God kvöld til død. Så det siste opplegget som jeg skal hava, og det Høldartjenesta og demenstøyme. Vi sier, det sender oss nå alle ut noen fra 2015, at man skal hava en Høldartjenesta til folk vid demens. Og Høldartjenesta er akkurat malet, det mest at vi skulle dekke at han tørven. Altså, vi ofte så har vi disse kassamentene kanskje, som heter har vi da bjøet, så er det nek som kanskje ikke rykker noe gjerne. Som Arnley og Liss var inne i, og parstvis Øystein Meibrett, så følte det der at bøltene kom ikke ut i tjenestene til som det arbeidet videre daglig, og at arbeidsgångene ikke trinker noe vel. Og så får vi det ommater at hitta etter hvordan vi kunne gjøre det bedre. Valgt var så at vi tog noen størrelsfolk ut som fela skulle lytte demensøke, og nå vi da utgjørs noen. Verskatlanden, hun av utgjørs noen. Og så valgte vi noen størrelsfolk ut som skulle være i sånn tøyme noen, og det var lands og kommunen demensanskyperne. Og så var det Heimahjelp, og så var det en sjukarøkterfrøyngter fra Anse Fuja som sjukarøkterfrøyngter, Anita Olvina, Eriko Fysioterapeuter, og så var en fra Dattelbanon, det var Sikron, og så inkom som Doltarløyer. Og så attokka vi oss folk inn og i tøyme hvis vi hadde bruk for det. Men hette var så ta luttla tøyme, verskatlene tøyme. Rammen for tøymen ble så male, var at demensrakt bygg var høyma for en Høldartjeneste. Virene var og tøymes arbeid skal myndast av at ødel og i tøymen noen gjeva så et utkast, han demensrakt skal være midt i noen, og vi skulle finne løsninger. Forløgjen, han skulle være tvørfaglig. Og praksis, det var annan kvarmikda, 8-15 til 20, 2 halvdere, var jeg, og i fyrstene var vi, bare, hva skal jeg si, en tvær, 3-4 viker, og så tok det her i vår, og til å si Arnleid ble, så 2 halvdere skriver i vers og innkund doldaløyer. Og så får undervisningen i gang, de undervisningen nok snakk selv, og i tøymes tilgang, og menneskene av en tøyme, hvordan man arbeider sammen. Og nekke av det ferdig jeg nevner her, for at vi avtaler om hvordan vi arbeider. Vi skulle i tøymen og hokse om hvordan vi har tøymesfonden her, hvordan vi akkurat lærer, og det var området for at menneskene at tøyme oppbyggende, lærende, åpig, innovativt og ekkjent. For en stakke borgere kom i tøyme, som Arnleid var inne i Johanne, det kommer fra demensklinikken, så kommer det ut til kommunalen. Kommunal demensanskyld bare til som bare har steg her nå, og til takker det så vi en tøyme, hvis det tørver av at det har bruk for mer tjeneste enn det er på å kunne gjøre. Det vil si til undervisningen som er i Ivans huset og Heimavidjan fra tøymen. Skulle ta for en stakker borgere, hvis demensrakt kom i tøyme, skulle tøyme så lett en atlan for borgerne. Og i så i atlanene så skulle vi kjente også visualisere, så tøyme og vet fram og hoksa og hoksa henda borgeren inn i framtiden. Og så at det gav løyve høyest demensrakt.
Og så skulle de ta seg vidt andre menneskrakta, og familjen skulle inn i Østens Atlanene. Hvordan Atlanene skulle lettast for disse borgerne. Østene er avtalen, og det arbeider Østene vi til å sette malen opp for noe av det. Og Østene har vi tås om tøymen, at man skakler vi kvart til ting som ikke rykker. Østene er Atlanene som ikke rykker, men det er alltid områdende. At man setter seg nye retter, og jeg finner kåse retter, som man sier, ta frostkjømmer i, finner fremme til mal. Og nækka av undervisningen og særlig hukkbordet skulle kanskje brøytast. Og her var det at det er søvner, i stedet for å si fra, som til dem som har med åttene, som kommer ned kvinnelige disse folkene, vi har så for noe som mest samkjøperne, det er nek folk ofte rundt om borgeren. Og det her skulle være tilberende, og i en tilgang hvis vi skulle få det etnast. Oppgaven til det tvørfaglige tøymenen var først og fremst, og kanskje det mest områdende, det var at holde fast lukka som oss handlar kanskje hadde det menneskrakta. Vi altså at det ble hørt og satt fyrt her til øyne for våre, og øyne fyrt her som det er blivet i det. Altså at boar søvner kommer vi. Til nekka brøytes jo. Gjerandstæren er nekka brøyter, men sannelig skal man suttja søvner som det er øyne for våre. Og så arbeider vi frem med en tilgang til her berget til menneskrakte, og sarfølsene skulle mennast i tilgangene. Det skulle læres og mennast i tilgangene. Enda mal var at øsne, og vi tog så oppgjomt at tøymet og gapert, enda mal vi som at han var øsne å skapa en hukkbord, at alt ber til det øvete i prekva, at man var røyna seg fram, og at vi ikke har tingene i oss, men at starfalkene ikke var så faglige, men også personlige, og særstakke utkast, som tilsammans skal gjøre borgerne og det gode tjeneste. Jeg kan lukke nevne til oss når refleksjons ble sett av skrå, og i verskatlandet togene har vi vært nøye, det har hatt refleksjonsfonder, og for tøy mer refleksjonen har det vært at man husker seg om og stekker av, holøyer, og at varnas ting, bare så nærværende, varnas ting kanskje som ikke ganger godt, og det som ganger godt, at kanskje gjøre til sin større. Og utslutene av refleksjonene tar man være menning, så at vi klarer bedre å arbeide, og klarer bedre å være her som tjeneste for de menneskrakta og øysene for familiene. Ja, som vi sier jo Arjen, så halte jeg at Arnlei blivet han som ble tohaldere, og tidligere i sitte øysene tar hun senter på ut, at og så synes jeg at hun tidligere setter skrå at jeg er til oppbatter som ble undervist i festene. Vi tar mer til steder og hva det gjør. Og skra i hver affær til Tøymesfonten. Samrøver har vi døysen tåsa nok snakk om at Tøyme, utjøkken samrøver, skulle oppbytte og skapa de gode relasjoner vid den mensrakta, som tar daglig affærast i. Og også at mennes jo i at jeg har vissa samrøvner, og at jeg har åpert 4 samrøvner. Og ta ofta bare parstar takka eller ui som samrøvner, så er sikker ui, og har vi kanskje også rundt ut ui, at han til mensrakt henne gode relasjoner som starfolkene og kommunale demensanskypere får vi tar til mensrakt, og et eller annet sted som minnes personer da, og et annet skapast, det har blitt skapt. Og jeg halte i øsene at det er så samrøvner her i familien at han demensrakta og åpenløyken, at man tårer, at det er sånn ofte han skapar uttalta møvlegar, altså det skapar sånne møvlegar. Vi arbeider å gjøre, og jeg halte i øsene at Arnlei meg blir søttet av nok så vel, at det er ofte han er her, at nekva tilbånd er kommet. På det mensvinnere samfunnet, så har vi hukket etter tog, hva er det for år,
verkanalysen her, hon printer ut i det, og hon ligger attast der, nu tar vi for å ha pausa. Og hva det for år som gang 8 år? Og det har vi skrivet her, og det er demensvinnere samfunnet. Hese åren ble vi gang 8 år som øyne som kanskje som det demensvinnere samfunnet har bruk for det. Og det er personsentreret røkt, nødvendig tjenest og refleksjon, hverandre tverrfaglig tøyme, tørvår skapet til på, nøyhoksan, utbyggving, og så det AHV12 og gasslig sinne. Her det startfolk, altså, det som skulle arbeide, hvis man vil arbeide vid demens, at det krever av oss at vi AHV i utøy, alt som får oss vid demens, og at vi tålen, og at man har gasslig sinne. Hadde ikke som sier det, hadde en som heter Tom Kitfoot, en psykologer som skriver noen bøker og gjør kanninger av det. Utbyggving, så det lidelige skipaner, og så sjølvande nummer 8, som vi atla vid demensatlan fra 15, tar med over, det var skipa demensøkje i atla førjar, bei kommunalt og lands, og det man skipast. Ja. Men jeg skulle snakke om tøyme. Jeg hadde også en menneske om tøyme noen. Her vi vært inne i åren. Hun må kanskje til aller skjønnest være 4 tandemensrakta. Hvor jeg? Hvor tant som vi hver 4? Og her må man innan ta livet av livet alltid. Halt vi tatt oss en om til kveld. Høyest mång vi som diagnoser, så det imisk. Etla seg sjølvan, som det alltid har vært, vi tar mot brøytingen som Og tog må og skal tøyme, alltid hoksa, tante mensraktan og i midteplen. Takk for det. Ja. Så det sånn at nå må vi løtt og så får vi ha en pause. Men til velkommen til å teste spørninger til Arnlei og Liss og May-Britt og Åkon, til den faglige parten som nå. Og så vil det en 18 timer en liten pause, og så vil det palborsfond. Og det mens vi ikke mer berettet. Så spørninger, endelig. Til den faglige parten her, til her, som har korset frem igjen. Ja, det jo tør kommunale demensanskyperne. Nå halte jeg der skjøtt at for kommunale demensanskyperne blir sett der, hvor et øle lyd i øke. Så tar sett, til tar som og bestator, og tar her 4% hjemme vi kjenner, at rett så bare 2 demensanskypere. Og jeg var 8 timer i parst om vikene som det. Jeg kan si Ronavåg, så har en sektor demensanskypere på seg av, og sånn her var kommuner rundt, har funnet lilige løsner, slags og det ganske bra, tror jeg. Så vi har oppbyggt oss en drivmest. Ja. Det det här som jag vet. Men jag måste säga att Liss har varit rätt av någon fyllt av alla tøyene. Och som Arne säger, jag hade inte velat klara och utan landsmässanskiparna. Det hade jag avgjort på vi kunde säga att det hade vi inte klara. Jag kan säga att landsmässanskiparna som står uppe igen, hon har runt personer, ja, och vi har lunch, arbetat lunch. Hon arbetar sånt mån och sin näckna kvar. Som fyrbryggare. Och vi hade mässanskipare som tar. Og som sagt, henne verskattlanen, hun ikke vært inne, hun vært av utgjørselen, og vi har fyllt alle 12 borgere av utgjørselen. Ja. Nei, hun akkurat lige, og vi har valgt alle kjenne sånne fram nå, i Øtlund, og så sånn det blir en alvera så det menneskene ikke som det var Tormor Stora som yngste av en av Verskattland, så vi skulle gjøre det her. Så at og så får vi nå ta oss om
hvordan vi gjør det sånt i framtiden. Men annars må jeg si at ja, vi har øyelig godt samstarv. Økene, de kommunale økene, og spørste jeg inn til i gangene. Arnleie Mai-Britt kjenner også når var demensanskypere fra Øren, kommunale økene, og jeg hadde just her haft nek samband, og der spiller hva gjøre, og radio hva gjøre, og ja. Ja. Hva spurte om stål gongturer? Ja. Ja, ikke akkurat. Altså, stolen til starsfolk som fører inn, som har kunnlegg om demens, inn til borgeren, og tja borgeren og i et visst antall timer. Det skal ikke være så oppgave stort, det skal bare være nærværende, og kanskje være ut av en tur. Men så det gångturer, her man samler en bølk, vi triver 4, demensrakton, her vi går tur, her jeg tur, Vittheimon, og så begynner jeg å starsfolk i Ivans hus, lykkes med å komme vi, og så blev det, nu det eisne, vi her Ivans hus arbeid, ja. Så blev det lykkes som tær som tog og ivor til funksjonene, ja. Så det en kjip av gångkultur, ena från vikene, i Nøkron, og så har man trekka mån og hona så här pratar att han. Så det är tvär ymse gångturer här. Ja. Ja, berättar. Alltså jag kan säga sen var det så gångturer jag är inte ute och sånt till dagligt, men jag hör ju om det. Och till döme så gänga där så hade vi bö och inte här och tackar en med vår tjänare kon och så gånger vi så han kaffe och allt det klostrar att komma. Så samstarv vi är varandra här vill ju eller gott där och han är ju morgonmaten klar där ta en 4 kon och komma. Och han domtar väl lösne till. Så det kan man säga till att du frivilliga eller ja. I Ivans hus är det där tillbörden, det är center. Ja. Ja. Och så gör man inne i Ivans hus är här där starfasne kunde göra balkar till det så största huset. Här är möjligt för timon i muskon balkon. Det fast starfak. Sykron ut mensdagen och så sitter på ett attafyrde. Hon vill vi ut mensdagen. Jo, det är nejot att här vi ut mensdagen. Ja. Ja. Alltså jag kan lugga säga att ta en borgare kommer in i ta anleit här komma vi en borgare in i tajmet en borgare som brukar för mig tjänast då. Och helt konkret så sitter alla här lättjande borgaren fram på detta. 4 borgare så han kräver mer nu än han är vid körsta. Här sitter så hinnar och lusta. Här ska vara nyår. Och så tar det lagt fram så skulle allt ta år och komma så kväll för önstakor. Kvar för utkast vi kommer vi till hade till på ganska innan där sen till eller gångturer. Ergoterapeuten kan säga är för lucka hem hitcha. Jag kan visst komma vi också office. Hemma sjukhussystrander här var ösne vill vi och här är det att där kommer när vi och där office vi kan uppfölta eller ja så att ha arbeta samman om detta och till all nejot att alla fackbalkan arbeta samman. Det är sagt så att inte alla hemma sjukhussystrander vi det är en som häver vi verkskatan ja. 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 Alltså verkskatlan är i mitten demensknäckna och hemma till hans vavon och hemma till hans vavon
är skipa sådana att ja, till äldre. Ja. Och det är sagt så är det hemma sjukrasistran det är det från Veckolgröva, men annars att det tillbud hennes det är ofta en tjejtrus plus, ja. Ja. Tjejtrus plus, tjejligt, tjejtrus minus. Men det blev det så till. Känner du mig? Ja. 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 Ja, hon har alltså hette är det ska sägas hette just som en hopforspröjtning innan fyra verande störv. Det vill säga att här är att det är i örestörvon alltså ta en kommer till tajmensfond annan på migmorgon så kommer de klockan 7:15 och för ivraktor ut sitt arbete utför ut sitt arbete då. Så det är innanför verande skipan och annars har vi räknat ut och det är tillsammans till hemmatannas ni upp mot ganska 100 timmar eka. Så det är innanför verande störv att man kör ihop och som du hörst att så är det mest hopspröjtingen vi har varit inne i innanför verande skipan, va? Och det skipan som är ja, och kosta vi har haft landsmänniskor tror jag. Och en som är som man säger sektor och kanske och vad han har mörda min haftarna som det ösnen har hörsta. Ja. Här till nu så Berskatland ända. Det var människor ju i allt någon från fintarna att skulle sättas 5. Det är inte kommit att på kören. Och 5 är nog täcka allt och ja. Ja, test och allt någon från 2015 här ständer det att vis att det skulle sättas 5 landsmänniskor som ösne är nejgjort, alltså vi hade inte klarat det här utan Liss som är landsmänniskor och det är så inte hänt, inte sett sådana det manglar. Och det manglar inte, vi har haft det praktfullt i 2 år, vi har haft Anna och annars. Så det är inte ordentligt gott. Men hinner ju ösne sån GT kommuner manglar också. Det är bara råkna vi. Ja. Är det några spurningar till jag ställer inte upp i politik så kanske är det en lösning politiskt, va? Jag känner Jon Ver, kan vara här, ja. Ja, jag halte att Jean vi har lust att ordla väl här och hon ligger att han för att läsa vi har lagt bara en liten pass fram här till mellan och allt och i. Men jag halte att först och främst så man får landsmänniskor någon vittnar det på att göra. Ja. Och ja, och tar kommunal och människor på mot göra det ja. Jag får det här på göra. Det är alltid alltså. Rätt innanför det hon all nej Johan. Och ett annat som vi ösning också för att få upp att köra så tycker vi ösning att löslarna gänga 8 och få lokaler till mässamskipare och börja här att bytja något upp. Du vet sätter också samman vi kvar haltes checka 8 och vi visste slett inte kvar vid ända av men vi började så istället och tog och för ut av lusta vad är det som är törver och så är det så sprått ut från här till tillbörande som tärtjänsterna som är komna så lösla
och få lokaler demenssamskipare som är tydlig uppgåva. Så det tycker som man ska huxa om att det är en uppgåva som är öliga krävjande. Det tar nekva tøy, det har nekva bultar luftne och skulle vara tåhaltare. Så det har alltid varit här och sen till vi har placerat åpert. Så man huxar om ut i ögonmot så är det öliga starkt vet inte ordentligt vad. Så det är öliga till fältet för här akkurat ta om några lofta bulten eller inte vet ordentligt kanske för åpert är akvarium att man välja sätta klart upp för hever åpert är akvarium. Det är alltid här i Lorsland kontaktpersonen och vi börjar skipa för hur åpert är akvarium att så det här är vill jag tillmalt att man börjar vi. Ja. Så halt jag vi färra att vi pausar och till hemma gjortar smakakor ordentligt läckrar och så är det kaffe och te. Och att han är det palpersfont. Görs väl. Och att han fri här standa falskene som har lagt fram och det är sådana klara att prata vet du kommer vi spurningar till dig. Finansla.